Velkommen til Averøy bibliotek. Jeg heter Merete Brassberg Aa. Jeg jobber her. Jeg liker å lage boktips, og i dag skal dere få høre om en diktsamling som kom ut i 2022. Den heter Hvordan visste du at jeg var her? Og er skrevet av Åse Ombudstvedt. Det ser sånn ut. Den er tynn. Den er lett å lese. Og den handler om en mor og datter, og hvor mor har fått demens, hvis jeg skal si det veldig kort. Nå er jo det et tema som er mye i media for tida, om hvordan det er å være pårørende, man forsker på demens og så videre. Og det er jo veldig fint når en lyriker går inn i det landskapet, hvordan det er å kommunisere med en person med demens. Og vi vet vel aldri helt hvordan det er, fordi de som har demens ikke kanskje er i stand til å skrive. Vet jeg ikke helt. Men i alle fall så har hun, Åse Ombudstvedt, skrevet en veldig fin bok som beskriver en del møter mellom mor og datter. Om samtaler som går litt i stå, fordi mora ikke vet helt hvor hun er og hvor hun skal, eller ikke husker hva hun nylig har sagt. Og alle de litt rare situasjonene det kan gi, og hvordan det er å ha en kropp som ikke fungerer skikkelig, hvor det å gå over gulvet bare kan være veldig vanskelig. Jeg må også huske på å si, noe man ofte glemmer når man tenker på bøker, det er at illustrasjoner er også viktig. Og her er det Øyvind Thorsæter som har illustrert, og det er veldig fine, enkle illustrasjoner, ofte med nesten sånn sammenhengende strek, som viser sånn som det her. Det viser noen rom med interiørdetaljer, så knyttet til det å være på en institusjon. Og kanskje også at perspektivene er litt rare, så du liksom, det er ikke helt sånn realistisk gjengitt, så du blir litt sånn, nesten litt svimmel av å se på de tegningene. De er veldig fine og passer veldig fint til innholdet, for eksempel den tegningen her. Som er en av de første som kommer. En dør, en rye, en kommode, en vase, en tablett og et teppe eller et eller annet. Ser litt håndlaget ut. Det er jo det som gjør det vanskelig for datteren å kommunisere, er jo at mora altså ikke husker helt hva hun har sagt, eller ikke skjønner helt hvor hun er, og hvor er hjem, for eksempel. Det der med hjemme er et tema som dukker opp her. Og så er det barndom, selvfølgelig, fordi barndommen er levende. Mora snakker om å vise frem en blomstrete kjole som hun nylig har kjøpt, sier hun. Hun var på dans i går, kunne hun fortelle. Og så handler det om krigen, fordi krigen er noe som sitter i. Og gjentagende også i diktsamlingen er det et rådyr som kommer, som vises litt, som går inn igjen i skogen, som står liksom og værer litt ut. Så jeg vet ikke hva det er et bilde på, naturen eller det som er fritt, det som ikke er på en institusjon. Jeg synes i hvert fall dette var en utrolig fin og enkel bok, skrevet veldig lettfattelig. Det er ikke nødvendigvis sånn at du må lese det i rekkefølge. Du kan godt hoppe hit og dit, fordi jeg vet ikke om det er skrevet sånn at det er noen kronologi, fordi det trenger jo ikke dikt. Ja, det var veldig korte tekster. Ikke veldig sånn pompøst, ikke det helt tatt, veldig sånn jordnært, og uten noe veldig til sånne sterke virkemidler, bare noen
fine, litt forvirre, skal jeg si, litt sånn forvirra indre logikk i tekstene. Som passer bra til tema. Jeg leste boka og gjorde mine notater før jeg gikk inn på nett og lette etter anmeldelse, og jeg så at det lå en anmeldelse på NRK som hadde tatt fram akkurat de sitatene jeg hadde tenkt å lese. Så det var jo litt morsomt nesten. Så da leser jeg de, fordi om det kan virke som om jeg har stjålet de, men altså her er tydeligvis jeg og NRK, Anne-Katrine Straume tror jeg det var, veldig enig. Jeg har lyst til å lese tre av tekstene. Ei diger dør skyves opp, og du har ikke krefter til å lukke den. En vegg gir etter, ut i mørket. En lem åpner seg. Gulvet er et fall. Og det var teksten til det bildet som jeg viste i stad. Et annet fint dikt går sånn. Jeg har ikke vondt noe sted. Da er du heldig, sier jeg. Hvorfor det? Fordi du ikke har vondt noe sted. Hvem har sagt det? Stemmen din er et åpent sår. Og det siste. Du slipper de døde inn. Du tilbyr kaffe, som om ingenting har hendt. Så det er dagens anbefaling. Åse Ombestvedt, hvordan visste du at jeg var her?